ikke bråket. Det vi ikke skal. Men noen skulle ha sukker på. Ja, det var spinn på begge bak. Kygo på venstre foran bak. Side, foran og bak. Hvem vil ha hvem? Jeg vil... Du, Julie, tar Kygo. Jeg tar Sara. Familien Boysen-Hillestad er den eneste familien i Norge hvor mor, far og begge barna er verdensmestere, alle i hundekjøring. Med til sammen 29 VM-gull og 23 EM-gull er de klare for nok ei treningsøkt på Riksanlegget for hundekjøring på Gåsebu utenfor Amar, hvor de er bosatt bare 3 kilometer unna. Det er kjempegøy å ha en hundekjørefamilie, fordi vi kan gjøre så mye sammen. Vi har hunder som er søte og snille og greie alltid, og barn som er med oss på tur. Vi kan trene sammen, nesten litt sånn uavhengig av nivå også, så kan man være veldig mye sammen da, og stelle bikkjer sammen, og ja, det er veldig kos. Jeg er veldig takknemlig for det. Vi fôrer på morgenen. Nå bor jo våre greistere, de her, 7 av de, bor inne, så da er det å ha dem ut og lufte dem. Tidlig, uansett om det er helg eller høytid eller hva det er. Og fôre og vann og... Ja, næring er viktig da. Så de får fôr 3 ganger om dagen, eller måltid 3 ganger om dagen. Og så er vi ute og trener dem da. Mye. Og så er det å være mye sammen. Vi kan godt sette på en, ta med PC-en og sette på en film og se på den inne hos bikkjene. Bare for å være sammen da. Og så er det veldig mye stell av poter. Og det er liksom litt feeling og ordning. 18 års gamle Julie ble verdensmester for junior, med en tid som også hadde holdt i seier i seniorklassen. Nå bor hun i USA, hvor hun satser på golf og ikke hundekjøring. Jeg er jo eldstemann i familien her, så det har vært veldig mye hunder fra jeg har vært kjempeliten. Jeg har løft rundt meg hele tiden, og jeg har hatt en mor som har vært helt gæren, på en positiv måte. Og så var jeg plutselig... Eller fikk noen resultater, som var for eksempel et VM-gull. Og når jeg sto på toppen her, så tenkte jeg at det her er ikke mitt VM-gull. Det er faktisk mamma sitt. Det er hun som ber meg om å gå ut og trene. Og det er hun som ber meg stå opp og være med hunden og sånn. Så jeg føler liksom ikke at det var jeg som fortjente å få en gullmedalje. Eller å vinne i hundkjøring generelt. Så spilte jeg golf da, samtidig. Og følte at det var mitt eget. Så jeg bare valgte å skifte over til det i stedet. Mens hundekjørere fra hele verden kryper til køys i campingvogner og bobiler, senker sola seg i horisonten over Mjøsa og Hamar. Nok en treningsøkta over, men ikke dagen. Vi legger jo ned minst like mye tid som absolutt alle andre. Og vi kan ikke, når vi har vært ute på en treningsøkt, bare gå og slappe av. Da bør vi stelle med bikkjene og være ekstra, ja, mer sammen med de da. Vi får aldri brukt nok tid på det vi holder på med. Så når vi har regnet timer, så er vi oppe i veldig, veldig mye, veldig mye tid. Det er jo veldig kult å få lov til å vokse opp i en hundekjørefamilie. Vi gjør ganske mye med hundene. Vi er med hundene hele tiden. Det er jo veldig morsomt å kjøre løp, da. Konkurrere, synes jeg. Jeg har et veldig stort konkurranseinstinkt. Så jeg synes det er veldig morsomt å konkurrere mot andre. Jeg har... 8 NM-gull, 2 VM-gull, 2 EM-gull, nei, jeg husker ikke. 2 sølv? Ja, nei, 3 sølv. 3 sølv i EM. Og 2 av dem var i senior EM, på slede med 4 hunder. Og da lå jeg som nesten som nummer 1 på vei inn mot... Målet vi hadde som fellesstart med ja, i hvert fall 15 spann med hunder. Og da kom jeg som nummer 2 inn der, ut av 15 senior. Så det synes jeg var veldig morsomt da. Hei, Josie! Hei! Hei! Hva er det mye med deg? Ja, det var noe rart med deg. Men ta det ikke nå. Hei, boys. Gikk det bra? Ja, jeg fikk da. Dager og ble... Jeg har ikke mann lenger, jo. Kan han ligge i gangen her litt, kanskje? Ja, jeg tenkte det. Så han, var det så han noe feil inni der? Du pleier å se det. Hei. Men Jussi, er du der? Kom da. Hei. Kom da, Jussi, kom. Kom da. Jeg hørte at det ikke var bare bra med deg. Det var bra du fikk litt kiropraktikbehandling.
Ja, du er en fin jente, vet du. Fortell hva du har gjort, Kjetil. Han var kastrert. Han var litt, hadde problemer med kroppen sin, så måtte kastrere den. Så det er dramatisk, det er sikkert. Og det der kosetrynet der, ja. Og da snakker jeg om bikkja, ikke kona. Ja, jeg sendte med henne opp fordi hun løp litt rart, og det merker du liksom mer enn det er noe som er feil. Og hun har hatt en skade fordi hun tryna i skogen tidligere i høst. Det sitter så innmari i. Og det er kiropraktor vi bruker da. Fantastisk veterinær langt oppe i jordigheita i Endalen. Når vi flytta hit i 2008, så engasjerte jeg meg i løypekjøring, eller Hamar Trekkenklubb da. De har et løypenett som går helt til Lillehammer, med rundløyper på 46 kilometer. Og jeg så tidlig at jeg måtte begynne å kjøre opp løypene selv hvis det skulle bli noe ut av det. For vi flyttet hit nettopp på grunn av hundekjørearenaen. Så i 10 år nå så har jeg kjørt løyper med scooter og ATV-er i noen dager kan være oppe i 14 timer. Så det er ganske intens da. Samtidig føler jeg at jeg gjør en innsats for alle andre. Så det betyr mer for meg faktisk enn så ofte så kjører jeg løyper hele dagen, og så kommer jeg hjem, og så tar jeg hundene mine og trener i mørket selv. Da. Så det er ikke så viktig for meg, tydeligvis. Det er viktig å få det til å fungere. Da. Jeg sitter og jobber med statistikk over alle internasjonale resultater i hundekjøring. Det er barmark og snø, og på snø så er det mange grener. Og det har jeg kontroll på siden første internasjonale mesterskap i 1988. Det var jeg med på, faktisk. Så nå har jeg alt. Jeg mangler 7 navn på uendelig rekke med navn, og har kontroll på det etter oppdrag fra Tom Skanke, da, som dessverre gikk bort nylig, men som hadde norsk idrettsleksikon. Så der har hundekjøring også fått plass i det leksikonet, hvor det da kommer fra hvem som har vunnet mest og det verste. Da. Så jeg ble jo spurt fordi jeg hadde vunnet mye, og da er det jo gøy å holde på med det. Så der har jeg bare fortsatt med det. Da. Nå er jeg så heldig at jeg kan være hjemme akkurat nå, og så selger jeg sparkesykler og gjør litt sånn hunderelaterte ting, har litt valpekull og sånn. Men jeg, i mine yngre dager, når jeg holdt på som verst, så hadde jeg jo full jobb. Men det er klart at da hang jeg ikke så mye ut på byen, sånn ellers. Så det tar jo mye tid, og jo mer tid du legger ned i det, jo bedre blir jo resultatene. Snart går også 4 verdensmestere og 28 hunder til sengs. Mon tro om det ikke kommer flere medaljer av edleste sort i samlinga på veggen i Gåsebu.